Hallo, hallo, og velkommen tilbake til OHAs nyheter, så spiller vi Skywars på Hive. I dag spiller vi med meg, Sondre og Philip og Adibro og... Nei, vi er med sånn... Og Official Kufo, si hei! Official Kufo. Say hello! Nei, nå blir det bare kledd i chatten her. Nei, han stakk! Nei! Nei, han stakk ikke, han er her fortsatt. Hvem var det som stakk da? Det var ingen som stakk. Ja. So basically, Amon. Jeg bare kødde. Åh, jeg fant en sånn underjordisk sted, jo. Bruh. Nei, jeg glemte at jeg fant potion. Men folkens, er det fortsatt hype for survival-serie med alle oss fire på oasen. Så sleng en tommel opp, da. Ja. Hvis dere er hype for det. Nei, jeg mistet et hjerte. Jeg fikk et hjerte som gikk. Faktisk. Klikket PC. Ja. Går rundt og bare ja, jeg må si ja. Nei! Ja, nei! Nå er det bare fem hjerter. Nå livet du! Ja, du må ikke... Yes, nå er jeg sikker. Arg. Ja, livet George, arg. Faen, jeg vil drepe dem her. Er du i midde? Jeg drep han fyren der! Åja, vi er røde. Hvorfor er vi røde? Hvorfor er ikke det motstandere? I min mening. Jeg får ikke hitta, du! Det er dritt! Kjører vi byet. Husk at jeg bare har fem hjerter. Ja, nå er jeg fire. Ja, ok. Jeg skal bare destruere det der... Jeg skal bare destruere det teamet her. Kom hit da. De er nede i den bunkeren her. Booking. Hva nå? De har sprengt en sånn creeper, de sa. Alalalalalalala! Nei, si det! Jeg eider det! Hva faen er det de her driver med? Ja, det var lett da. Men folkens, hvis dere ikke har sett den videoen som jeg la ut sist her om dagen. Eller, sist Minecraft-video da, så gå og sjekk ut den da. Gutte. Den heter Vinner jeg i spørsmålstegn. Det er en sånn fyr her. Åja, det er fyren vår som tør å ta masse folk, da. Vi vinner jo, det er bare to folk igjen på andre dag. Hvor er de folkene? Bakholdsangrep! Ha det bra, sånn. Jeg drepte meg litt på verden. Hvis det er en fyr igjen, da, så vinner vi greia her. Jeg tar den! Jeg tar den! Åh, GG! Ja, nå tar vi en ny runde. Det er Kufo! Ja, da var vi tilbake, og nå spiller vi igjen, så klarte vi å havne med Official Kufo. Fordi han er legende. Se nå. Se hvor morsomt det er, Philip. Se nå. Nå skal vi bygge bro. Vi bygger broer. Bygger broer. NEI! NEI! Philip! Philip, du er stygg, ass. Jeg mistet et masse diamond-greier nå. Philip, jeg hadde diamond-stuff. Ja, det går bra. Bare kom... Jeg... NEI! Det er jo ikke bedbars det her. Det er diamond. Er det dere? Mhm. Ja, det er meg. Oi, jeg rakte! Ja, da var vi tilbake i en ny runde. Med Kufo igjen! Fordi Kufo er boss. Legende. Ja, han er level 30 boss. Du har fått med deg den minus, Andre. Nei. Hva er det? Det er Kufo. Åja, det er Kufo, ja. Oi, det kommer rød skjerm. Ja, jeg tror jeg må hoppe av. Jeg er også i midten. Kufo, hvor faen er han da? Ja, vi eier midten da. Nei, det kommer en fyr! Eller... Oi, han er spørsmålet. Nei! Du kan ikke si du kjenner deg. Nei, Kufo dør! Kufo dør! Hvor? Nei, Adibro dør! Vent da. Pass da. Jeg dabber nå. Skyt den. Nei! Jeg traff den. Og så har jeg ikke mer piler igjen selvfølgelig. Og så snur den. Jævla idiot.
Han faller, han faller. Lol, noob. Det kommer en fin pakke. Nei, det var deg. Skriv nab. Ja. Er det noen som har et ekstra diasverd? Det er folk her. Ja, jeg har tre stykker. Nei, men jeg tror jeg er bare... Jeg har tre stykker, se her da! Ok. Du kan få, ja, altså... Ja. Nei. Sånn. Hvorfor en... Ollu. Hey, pass på nå! Ja, det er en ku for dør! Hakim, jeg kommer og... Med mindre jeg dreper han da, først. Oi, ja, det er bra. Oi. What? Hva skjer? Han hacker. Fuck, nå, alle er på vei. Ja, hopp i vannet. Hvordan er vi et helt team som ikke klarer å ta han ene? Fordi han dreper alle oss. Han hacker. Jeg dør. Og vi vant. Og så stod det at alle tok jeg dere på fri. Hva er det for noe? Nå dør. Han er ett hit. GG, vi vant andre runde. Det er bra. Skal vi ta en runde til? Ja, vi tar en runde til. Vi ser om vi vinner tre runder. Alle gode ting er tre. Vi er tilbake. Hvor er han der, Tufo, eller hva det er for noe? Tufo er jo ikke her, jo. Typisk der med Peter Kjærlig. Med? Nei, nå går jeg ikke til å... Jeg er etisk bro, faktisk. Shouta. Ja, vet du hva? Vi kan gi shouta til Peter Kjærlig, fordi det var heftig program. Petter Stordalen? Nei, shhh! Hva er det? Alle vet hvem det er. Mikrofonen din, da. Beklager da. Nå satt jeg en fyr på flamma her. Nei, hvor er du? Gutta! Kom igjen nå. EI! Han skyter meg! Gutta, kom her nå! Ja, tøffing. Halla, brorsan. Nei! Nei, jeg rygget bakover! Karma. Oi, ja, det er bra. Ja. Jeg fikk det på sånn sykt kamera. Det er en fyr til hele kameraten av disse her, han kommer også. Nå kommer han da, bak dere. Nei, ok. Ja, det er bra. Ja da! Ok. Glory to God, skal vi gå inn i midten igjen. Jeg har tre kills i det. Opens inn et eller annet.